himlen bränner i mitt hjärte till han svälter hav. Han har flytt mig under latten. Nei, det er sant. Det er ikke så ofte vi hører Abba. Det husker vi fra den gangen det var. Ja, det er sant. Da satt vi der, og så plutselig var det en eller annen som fikk et godt ord av Herren, og så var det Abba! Amen! Og så hoppet ungen, så husker vi var, vi hadde med en unge på et møte en gang. Og jentungen lå jo liksom på skulderen i sånn. Vi skulle ha barnevelsignelse. Ja. Og møtet var jo i gang før vi liksom skulle på plattformen, liksom det offentlige liksom, og hun satt der, og så var det en dame bak som fikk noe godt fra Herren. Og så kom han bare oppe. Amen! Og gjennom hun hoppet inn i den andre. Ja. Men sånn er det. Ja. Du kjenner noe som her inne. Takk og lov. Noe som bare må ut. Et rop, pappa! Amen! Amen! Kjør han i vår far. Så la oss ikke være redd for å gå opp og rope ut. Nei, det er sant. Som Herren vil, vi skal rope ut. Far, far, løs meg. Sett meg fri. Amen. La frihet være kjennetegnet her. Vi skal ikke gjemme oss unna. Hjertelig velkommen, Jon Willy. Takk. Som skal tale Guds ord i dag. Takk. Og ellers, dere som er i salen her, alle som ikke vi ser, Kari og Knut og Anna og Per og Paul og... Amen! ...som skal sitte her etter hvert. Ja, takk og lov. De er jo hjertelig velkommen. De som er frikjøpte sjel av Herren. For det som han har kjøpt i fri. Amen. Og vi må bare be de løst. Så det skjer en ny ting her på, i salen. Takk og lov. Det kommer noe nytt nå. Og det er det at klokka 6 hver torsdag... Så er det bønn i øvelsen. Amen. Oppe. Ja. Da skal vi ha lovsang og bønn i andre etasjen. Halleluja. Takk og lov. Og blir det for lite tid, så går vi til 5:30. Amen. Ja. Slik at når vi kommer ned her, inn i salen, så er vi fylt opp av Guds herlighet. Takk og Guds Jesus. Kraft. Ja. Så det er det som blir det neste steget. Det kommer, ser du, de tingene som skal på plass, Amen. De kommer når tiden er der. Ja. Ikke før, Nei. Ikke etter, men nøyaktig når vi skal være der. Amen. For Guds timing, den er virkelig god. Halleluja, for en mann. Er det sant? At Jesus er min broder, bare min broder. At det finnes en himmel. Halleluja. Halleluja. Takk og lov. Skal vi ta den på nummer 83? Jesus velsigne Gud er mektig, takk og lov. Thank you.
Takk og lov. Amen. Herlig. Halleluja, velsigne Oddvar som allerede velsignet i Jesu navn. Takk og lov. Herlige broren vår. Det hjelper jeg. Du skal få hjelp med den. Jeg har ikke hjelp med den. Jeg skal ta med genseren, men jeg måtte si at jeg kan bo i litt andre klær enn jeg pleier å bo i. Det var noe som kom til meg for når jeg sto på Sion her. Så har jeg lest en bok av Adolf Bjerkreim som heter Guds nådes dyp. Ja. Og den omhandler romerbrevet. Så jeg har gått gjennom romerbrevet og sier han at alle vekkelser til alle tider. Da går vi tilbake til romerbrevet, sier. Så jeg leste den, og så kom jeg i slutten av romerbrevet til kapittel 14. Ja. Og så minte Gud meg på noen ting. Men jeg hadde egentlig ikke så veldig lyst til å dele det. Så jeg hadde et mer oppmuntrende ord. Men så sier Gud til meg, er det ikke nettopp det jeg har kalt deg til, da? Ja. Å ta ubehagelige ting. Har jeg ikke vist deg at ditt kall er som en møkka grei? Du tar den dritten som ingen andre vil ta. Kjære Jesus. Så det gjør jeg, og det er ikke noe dritt jeg skal dele, altså, men nemlig å ta det Gud ber oss om å ta. Amen. Jeg hørte Maldonado her om kvelden snakke om 10 punkter som en mann har problemer med. Og noe av det som han snakket om, det var feighet. Ja, det og dette å bli akseptert av andre mennesker. Ja, det er sant. Du er så opptatt av å bli akseptert av andre mennesker. Som jeg må for all del ikke si noen ting som kan støte folk. Ja. Men det er så viktig at du har din trygghet i Gud. Amen. Og ikke trygghet i mennesker. Ja, så vil du hele tiden preke sånn at du får tilbakemelding. Åh, hvor fantastisk du er, og hvor bra du er. Altså, det er bra å få sånne tilbakemeldinger. Men om du ikke får det, så deler du det allikevel. Ja. Kom til saken og bare sier det til meg her. Eller burde du sagt. Romerne 14. Romerne 14, så står jeg. Herlig mann. Du verden har komplimentene strømmet, så jeg kunne la være å si det. Romerne 14 fra vers 1. Dere skal ta dere av dem som er svak i troen, men ikke for å sette dere til doms over forskjellige meninger. For den ene tro gjør at han spiser alt, men den som er svak spiser bare grønnsaker. Den som spiser må ikke forakte ham som ikke spiser. Og den som ikke spiser må ikke dømme ham som spiser, for Gud har tatt imot ham. Hvem er så du som dømmer en annen tjener? Han står eller faller for sin egen herre. Ja. Sannelig han skal bli stående, for Gud er mektig til å holde han oppe. Amen. Og så traff jeg en jente på Brotorvik på Statell. Ja. Og så sier hun, har du sett hva som er på nettet, sa? Nei, jeg følger ikke med på nettet. Jo, det er et enormt hat og forakt mellom kristne mennesker.
mellom de som er vaksinert og de som ikke er vaksinert. Jeg skjønner at de dømmer hverandre omtrent til helvete og fortapelsen. De som ikke er vaksinert og de som er vaksinert, liksom en sånn voldsom konflikt. Ja. Altså, hva slags holdninger er det vi har? Ja, det er sant. Hva slags holdninger, hva slags innstillinger vi har? Altså det som den som tar vaksine gjør det i tro for det, ja. Og en som lar være gjør det i tro for det, ja, men, og du har ikke noe med å sette deg til doms over hva de gjør og mener. Nei, det er sant. Nå visste jeg at dette var ikke så veldig populært da, siden de fleste der, for ikke å si alle, unntatt meg, ikke var vaksinert. De andre var vaksinert, jeg var ikke vaksinert, så jeg visste jo det var å gå inn i løvens hule. Men jeg har liksom alltid vært i mindre tall. Tidligere så var det jo sånn at på min tid så var det sånn at alle gifte seg. Og jeg valgte å ikke gifte meg. Ja. Det var ikke populært en gang, i dag er ikke det så problematisk, men på den tiden så var det veldig problematisk. Og det er forskjellige ting som har dukket opp gjennom tiden. Ja, det er sant. Sånne adiafora. Liksom, skal man drikke vin, skal man ikke drikke vin, skal man gjøre det? Jeg gjør ikke det, altså vi tar hensyn til de svake. Ja. Men gjør det du har tro for. Amen. Gjør det du har tro for, også i dag vil mynte meg, Gud meg på de her salme 91 og alle de tingene som har med beskyttelse å gjøre. Ja. Alle de tingene som har med beskyttelse å gjøre, og at vi er satt fri fra lovens forbannelse som er fattigdom, sykdom og død. Jeg hørte dame på Sid Rock som sa det at hun hadde blitt eldre så fort, og så plutselig så var hun ung igjen. Og vi hører dette ordet, du skal bli ung igjen som barn, og så hører vi det. Men det er en realitet. Det er sant. Det er en realitet om de hadde sagt til meg for 50 år tilbake, at når du blir 75, så kan du løpe 2 timer i sammenhengen uten å gjøre noe av det. Om de hadde sagt til meg at du kan gå 6-7 timer i fjell og skogen, ja, uten å bli utslitt, så hadde jeg, det der er bare fantasier, ja, hadde sagt det der. Men hva du sår, kommer du til å høste. Sånn at det er noe der også. Amen. Men at vi tror på at vi skal bli gammel. Noen sier at Peter han kunne bli drept i fengsel. Nei, det kunne han ikke. For Jesus hadde sagt, når du blir gammel, når du blir gammel skal du rekke ut dine hender, og da skal jeg føre deg dit du ikke vil. Ja. Så han kunne ikke dø. Nei, det er sant. Og de kunne ikke gå ned på Genesaret-søren, for Jesus hadde sagt, vi skal over på andre siden. Amen. Så det Gud har sagt til deg, det holder mot. Halleluja. Så det gjelder. Men det som er her, at vi ikke har en fordømmende holdning til hverandre. Ja. Og det er ikke bare disse tingene, men det er flere ting som kommer og som er sånn mellomting. Adiaforia, som vi sier. I vers 10 så står det, men hvorfor dømmer du din bror? Eller hvorfor viser du forakt for din bror? Kjære for vi skal alle fram for Kristi domstol. Ja, det er sant. Altså, ja, men hva med han da? Ja, hva har du med det? Ja, det er sant. Hva har du med det? Gjør det du har tro for. Ja. Uansett om 99 går imot deg og du er alene, gjør det du har tro for. For et hvert område. Alt for mange mennesker som har gjort ting, de gjør ting som, ja, for de andre gjør det, liksom. Men du gjør det ikke fordi de andre gjør det, du gjør det for en overbevisning. Det var ikke noen som skulle velge ektefelle, så liksom 9 av 10 punkter passet. Men det var ikke et annet som skulle. Men så tenkte de liksom, ja, nei, men det er ikke sånn, men de har en vagefølelse at dette er ikke riktig. Akkurat, det blir et problem. Ja. Fordi at du må være overbevist i ditt hjerte, og noen ganger kan du ikke engang definere hva det er. Nei, det er du kan ikke engang definere hva det er som skulle, eller hva som er bra. Nei, det er sant. Men du kjenner en magefølelse, dette skal jeg gjøre, dette skal jeg ikke gjøre. Amen. Og da gjør du det du har tro for. Takk og lov. Og det står også videre i vers 12. Framfor Gud skal da enhver av oss avlegge regnskap for deg selv, så vær ikke for rask til å dømme mennesker. Kjære vær ikke for rask til å dømme dem nord og ned for den beslutningen de tok. En annen ting som jeg tok, det var jo det at jeg nekta militær etter å ha vært inne i militæret. For da jeg stod i den situasjonen, var jeg for svak til å ta en avgjørelse. Og jeg var veldig hatisk og foraktig mot de som gikk i militærtjeneste. Men etter hvert så skjønte jeg at de kan ha en vel så god overbevisning som, ja, jeg hadde. Ja. At ikke jeg setter meg til doms over de, og det jeg har, det er så riktig, og det de har, de er jo helt på vidne. Nei, at vi har en
sånn at vi inkluderer, at vi er inkluderende i våre menigheter. For det kommer til å være masse forskjellige småting vi er uenige i, uansett både i en familie og innen menigheten. Men at ikke de detaljene skal ødelegge for det Gud gjør. For Gud gjør ting i dag. Gud fører mennesker sammen. Og Gud i Efesen 4, ved Gud satte apostel, profeter, evangelister, redde og lærer i menigheten for å bygge opp Kristi legeme. Ikke bare en lokal menighet, men Gud kommer til å føre sammen mennesker fra forskjellige menigheter. Halleluja. Og dette her og endre tida. At Jesus kommer ikke for å hente en harem. Han kommer for å hente en brud. I Jesu navn, men nå skal vi overgi ordet til noen andre her, så jeg skal prikke lenger. Halleluja. Men i Jesu navn legger vi dette møtet i dine herrer. Kremaramantjøndo. Vi ber deg, far, i Jesu navn. Rolamantjøndo. Vi ber far, i Jesu navn. Jesus. Ja, i Jesu navn, ord og visdom, nåd og kraft, far, til å tale ditt ord, far. Og så ber vi om åpne ører, far, til å høre hva ånden sier til menigheten. Halleluja. Og at vi er våkne, far, og vi vet at tida er kort, far, og at vi bruker den rett, far, i Jesu navn. Amen. Halleluja. Kyp Abba sent, og takk at du taler til oss, Jesus. Halleluja, vi priser deg. Halleluja. Ære skje ditt navn. Og så må vel du ha en mikrofon. Ja. Hvis ikke, så blir du sur på meg. Nei. Du så, er det ikke 42 som er kjenningsmelodien vår? Nei. 40? Mona visste det, ser du. 40. Uten den himmelske losen og mor. Vi synger den før vi slipper å gjøre den. Mörker av dina jag slår.
Takk, Jesus. Halleluja. Hører dere mikrofonen min? Ingenting? Guds fred, venner. Godt å være etter... Ja, da var det lyd, Det var bare dømpe, John Willy. Dømpe. Herlig, venner. Godt å se dere. Herlig. Jeg blir oppmuntret bare å se dere. Herlig å være etter sammen igjen. Kjenne at Jesus er her. Takk og lov. Fantastisk. Tenk at vi får lov å være frelst, og tenk at vi får lov å være på vei til himmelen. Takk og lov. Herlig at vi kan få lov å komme sammen og dele Guds ord. Og vi kjenner allerede at Jesus er her. Halleluja. Vi skal slå opp som en... Vi driver jo med det profetiske ord. Og vi skal slå opp som hovedtekst i kveld. Vi har åpnet med forskjellige profetiske tekster. Jeg må bare ha noe unna her, så ikke jeg plutselig snubler. Jeg har litt lett for å lære meg innimellom i hvert fall. Nei, selv. Profeten Daniel, kapittel 12, skal vi dele sammen først. Venner, vi er på en profetisk reise. Halleluja. Vi er på en profetisk reise. Er det ikke fantastisk? Vi er det egentlig hele tiden, fordi at vi er frelst, og vi er på vei til himmelen. Så vi er på en profetisk reise. Amen. Ungdommen her på første benk, de har tål igjen. Jeg bør ikke trykke på knappen engang, for de har satt på knappen før de kom. Halleluja, det er herlig. Vet, noen liksom, de var sveivis i gang, vet du. Men så er det noen som har satt på knappen før de kommer inn. Som Sverre Kornbo sa om Simon. Han kom drevet av ånden inn i gudstjenesten. Som Sverre Kornbo sa, du må komme drevet av ånden inn i gudstjenesten. Så du må være her i gudstjenesten før du kommer. Det er da det blir kraft, og det er da det blir atmosfære. Stemning har vi nok av. Men vi trenger kraft, og vi trenger atmosfære. Og mens du driver og finner fram profeten Daniel, kapittel 12, så la meg bare, før jeg går inn på stoffet, så skal jeg prøve å komme gjennom noe av det. Men Gunnar her nevnte Abba far, så kom jeg på en annen historie. Du vet, sånn var det før i første tida, så var det liksom, da var det mye sånn herlig. Du vet, når folk blir frelst og er nyfrelste, så bryr de seg ikke om ritualer og mønster, og nå må vi vente til to sanger og preken, og nei, da skvatt man opp, og man ropte halleluja, og man hadde budskap, og det var frihet i ånden. Og det har vi selvfølgelig mange plasser i dag også, men det er mange plasser, hør, hvor de ikke får lov til det. I de største frikirkene, hør hva jeg sier nå, det er et helt annet tema, men det kommer for meg her i innledningen nå. I de største frikirkelige evangeliske menighetene, så må de opp på plattformen, eller til siden der hvor pastoren og lederen står og spør, kan jeg få lov å komme med et budskap nå? Kan jeg få lov å komme og si noe nå? Men det er ikke etter Guds ånd det. Når dere kommer sammen, så sier han sånn, en av dere en tunge og en et sang, og selvfølgelig så skal vi ha styring på ting. Gunnar må jo ha styring på ting, selv om det er vanskelig å ha styring på meg, det skjønner dere jo. Men han må hvertfall ha styring på dere, noenlunde. Ja, altså, men altså, man har bundet ånden i mange forsamlinger. Ja, og en del større, jeg snakker også om pinseforsamlinger og retninger. Man har stengt nådegavene ute, venner. Vi må ha frihet. Amen. Jesus han vil at vi skal ha frihet. Amen. Og det er det vi har her i himmelosen. Vi har frihet. Halleluja, er det ikke herlig? Jo, visst er det det. Men det er godt å være her. Ja, det er herlig, det er godt å være her, kjære unge, søte mann. Ja, det er herlig å være her. Du som ser på, se og kom deg til Risør neste gang. Ja, det er fint du sitter der og ser, men kom og vær med blant oss, venner. Tenk at vi får lov å ha det sånn. Der vår Herrens sånn, der er det frihet. Men det var det jeg skulle si, han sa Abba Fader, så fortelles det en liten historie. Denne mann, han er søskenbarn av meg, litt eldre enn meg. Han var liten gutt og vokste opp, pappaen hans var onkeren min,
Og så var han på møter oppe i Trøndelag. Der har jeg selv vært opp masse bibeluker. Vi hadde bibeluker fra tirsdag til søndag. Noen synes det er kjedelig med bibeltimer, vet du. Men da har du mistet noe kraftig. Der var det bibeluker fra tirsdag til søndag med to bibeltimer om dagen og kveldsmøte. Og så var det bønnemøter tre ganger om dagen i tillegg. Og når helgen kom så smalt det til i ånden, og det er ikke noe rart. Og så var denne gruppen vokst opp i det her, her, her. Og så... Og så hørte han det på møtene der oppe, så var det alltid et uttrykk som heter «Prise Gud og lamme». Ikke sant? Lamme i Guds ord av Jesus. Denne lille søskenbarnen ditt, han var 4-5 år. Og så når han var i Trøndelag sammen med pappaen sin, så trodde han at den prisa lamme, for så sånne små lam ut på jordet, så trodde han at den prisa lamme på jordet han. Og så kom han sørpå, vet du. Og så var han med i vekkelsesmøter, han var bare 5-6 år. Og så prisa dem Gud, og så plutselig så skulle han være med på dette, han, og så kom han på dette, her, så sa han, plutselig så sa han midt i vekkelsesmøtet, prise Gud og det lille lamme oppe i Trøndelag, sa han. Herlig! Det fantastisk, når ånden er der, det til og med barna, vet du. Det fantastisk! Ja, det herlig. Prise Gud og det lille lamme oppe i Trøndelag. Men vi priser lamme i himmelen. Halleluja. Profeten Daniel, kapittel 12. Vi leser fra vers 1 i Jesu navn. På den tid skal Mikael stå fram, den store fyrste, som verner om ditt folks barn. Og det skal komme en trengselstid, som det ikke har vært fra den dag noe folk ble til, og like til den tid. Men på den tid skal alle de av ditt folk bli frelst, som finnes oppskrevet i boken. Og de mange som sover i jordens mull, skal våkne opp, somme til evig liv, og somme til skam og evig avsky. Men de forstandige skal skinne som himmelbeldingen skinner. Og de som har ført de mange til rettferdighet, skal skinne som stjernene, evinderlig og alltid. Og du, Daniel, gjem disse ord, og forsegl boken inntil endens tid. Mange skal granske den, og kunnskapen skal bli stor. Og så går vi til vers 8. Og jeg hørte det, men forsto det ikke. Og jeg sa, Herre, hva er det siste av disse ting? Så sa han, gå bort, Daniel, for disse ord skal være gjemt og forseglet inntil endens tid. Mange skal bli renset og tvettet og prøvd, men de ugudelige skal bli ved å være ugudelige, og ingen ugudelig skal forstå det, men de forstandige skal forstå det. Og fra den tid det stadige offer blir avskaffet, og den ødeleggende vedestyggelighet blir stilt opp, så skal det gå 1290 dager. Salig er den som bier, og nå frem til 1335 dager. Men gå du din ende i møte, du skal hvile, og så opp til din lodd ved dagens ende. Amen. Åpenbar ditt ord, Jesus, for oss i Jesu navn, til ånd, sjel og legem. Amen. Men dette er profeten Daniel som underviser om endens tid, og vårt tema, det er jo Jesus kommer snart, tidens tegn, og de profetiske hovednøkler. Og der har vi jo, som jeg har sagt, Gunnar prøvde å gjemme denne storsleiva, men det klappte ikke, for den har jeg finnet tilbake, jeg finner snart fram kjeler også. Men jeg hadde jo et eksempel på det, at når vi mater oss med Guds ord, så må vi ikke åndelig talt ta teskjeer, men vi må bruke store sleiver. Men la oss ha tre ting klart. Dere ser her på kartet her. Det er tre hovedlinjer i Guds ord. Også når det gjelder det profetiske ord. Altså, helt fra Bibelens første blad til det siste. Punkt 1. Jesus er vårt hovedfokus. Her ser dere på taket et gammelt kart fra Israel. Hvor dere ser de hovedstedene her, kan dere studere etterpå. Stedene Jesus gikk. Her har jeg hengt opp et nytt. Dette er fra 1942, fra et forskningsinstitutt i Israel. Og her
er alle stedene som Jesus gikk og underviste. Jesus er vårt hovedfokus. Det er hovedåret 1. Hovedåret 2, vi skal komme inn på senere i den profetiske serien, det er Guds profetiske vekkeklokke. Det er Israel. Om du vil eller ikke, så er det Guds profetiske klokke. Det er jødene og Israel. Det er Guds folk i dag som ikke tror på det. Men da kjenner de ikke sin Bibel. Da river de et blare i Bibelen. Ja, vi skal komme inn på det temaet senere. Og punkt 3, det er Israel på Jesu tid, har vi også her. Men punkt 3, det er den nytestamentlige bibelske menighetsstart. Her ser vi et kart. Her ser du reiser ut etter Paulus. Paulus er det vi kaller for som Hans Svartdal kalte det. Han er nytestamentlig menigheters arkitekt. Han fikk beskjed fra Gud. Han fikk beskjed, for menigheten ble startet på pinsefestens dag. Da startet den bibelske menigheten, og Jesus, han startet ikke menigheten, han er hovedlæren og hovedbudskapet, men den nytestamentlige menighet ble startet på pinsefestens dag, og så var det Paulus som fikk beskjed å reise rundt og være arkitekt for de nytestamentlige menigheter. Så punkt 1, Jesus vårt hovedfokus, jødene og Israel, og så er det de nytestamentlige menigheter, de apostoliske menighetene, som punkt 3. Det er hovedåren i Guds ord, både profetisk og åndelig. Her underviser Daniel om at det skal, han får beskjed, Daniel, av Gud, at det skal komme en tid da ting skal skje, og som jeg har sagt, at profeten Daniel, sammen med åpenbaringsboken har jeg vært innom, det er de to profetiske tvillingbøkene. Så når du, jeg må bare ta noen punkt her for å snøre sammen, for de som ser på også, som ikke har vært med, det er stadig noe som kommer til, skjønner vi på nettet. Du kan se på de forrige programmene, både på Gunnars side og på min hjemmeside. Men jeg skal ta med noe. Når du skal lese åpenbaringsboken, så ta med profeten Daniel. Det er de to profetiske bøker, vi får hovedlinjer i Guds ord. Så det er viktig å ta med seg og undervise om. Men det får vi som er frelst. Vi venter ikke på antikrist. Vi venter ikke på Ragnarokket og det som skal komme over denne jord. Hvem venter vi på? Vi venter på Jesus.